Spørsmål om atomfri zoner kan komme inn som et ledd i de samlede forhandlinger mellom NATO og Warszawapakten. Målet er å redusere det totale omfang av kjernefysiske våpen. Deres geografiske plassering er i denne sammenheng mindre viktig enn reduksjonen og selve målvåpenarsenalene. Norge må ikke bryte solidariteten i vest ved å gå inn i spesielle forhandlinger med Østblokken om slike zoner, men operere innenfor en samlet NATO-strategi.